Bernt Hulsker, du kan få lov til å presentere laget ditt. Ja, André Sørum her, som vi kjenner fra heimebane selvfølgelig. Vi kjenner Rolf Christian Larsen fra heimebane, og litt til, da, begge to litt til. Og Fredrik Santos også faktisk fra heimebane. Jeg var selv med og spilte inn en scene. Vi var 70 mann fra NRK som kom opp der og skulle ha en produksjon. Mikael Ellingsen var der oppe og skulle besøke Ios Jamel i studio. Det ble klippet bort, så vi har tre skuespillere her. Utenfor bana, og en på. Ok, klart for tredje kamp. Det er VIF damer igjen som imponerte voldsomt i første match. Vant 4-1 mot kombinert. Nå mot Hulkmeister Argentina, som har med seg et par profesjonelle spillere faktisk. Erik, i André Sørum med Rolf Christian Larsen. Altså Otto Eivind fra Varg. Og de gjorde ikke noen dårlig sesong i fjor, de. Oi! Ja! Ah. VIF damer går tøft ut her. Kommer jo tidlig under da i første match Vålerenga damer mot kombinert, men etter det var det jo fullstendig lekestue. Ja, så ser vi at Vålerenga damer, de går for samme taktikk. Brukte litt tid på å finne ut av at de skal skyte. Guro Pettersen bak der med godt tilslag. Ja, så er Argentina anført av Hulsker da. Hulsker som har vært flink til å holde albuen inn til kroppen. Ja, der ser vi alle. Der kom albuen med en gang vi snakker om albu Hulsker, så kom albuen. Og det er vi ikke overrasket over. Langt derifra. Så det er bra skjerming her nå. Ja, tøft duell nede i vantet. Nede i hjørnet. De lar seg ikke skubbe på disse her Vålerenga-damene, så det tror jeg ikke vi trenger å lure på. Vålerenga damer som hadde innspark. Ja, godt rom her, nesten. Men jeg synes de er flinke der. Ja. Bra tilbake Sørum og Larsen. Det bør jo være godt samspill til de to da. Hulsker. Ja, fint gjort av Hulsker. Nå var det vel en utpær som gikk til Ålesund midt i sesongen, så det... Eivind Brattskjær, han forsvant til jævla Ålesund jævla til og med. Jævla Ålesund, ja. Ja, jevn og tøff åpning her. Hulsker bruker rutinen. Fint løp. Se hvor bra England skråstrekk Vålerenga er tilbake her. Alle tre bak ballen. Det er ikke mye rom å spille i. Nei, prøver seg på tunnel. Hulsker, ja. Sliten. Litt trang i skjøytene der, faktisk. Jeg er jo glad å gå rundt med ballen sånn som det her, da. Skal vi se om han klarer å utrette nå. Nydelig av Hulsker! Og da må han faktisk bytte. Ja. Hulsker gir alt der, men faktisk en lekke scoring. Overstegsfinte får motspiller over på feil bein og triller den i hjørnet. Det er nydelig gjort faktisk, ja. Hulsker. Det er som å se han i gamle dager. Ja, det er faktisk det. Strålende å bytte altså. Freddy Dos Santos kommer inn her som rett og slett anker. Sliter jo med en Achilles Freddy fra sommeren i fjor. Røyk den ut på Ullevål-matta. Ble liggende i 20-30 minutter. Men ser ut at han har kommet seg i form igjen. Åh, bra press av damene. Så var det trøbbel der Dos Santos. Og så er det faktisk en strålende kontering. Det er Rolf Christian Larsen som snapper den. Freddy gir alt på et løp. Se, dette er bra spill. Se på den. Også på den utsidepassningen der. Nydelig. 2-0. Det er utfordringen der for Vålerenga damene. De tok jo ut mye i første match da. Da var de alldeles strålende. Ja, lå under i første match også. Gjorde det. Hentet seg, oi, bra. Ja da, Discovery-lag må bare gå rett foran oss, det er ikke noe problem det. Nei, de gjør som de vil, de. Ja, Vålerenga-damene gir litt mer gjerne nå. Freddy hatt et bra innhopp for Hulsker. Nesten skrytet av lagledelsen Hulsker også, altså han skåret, bytta ut seg selv, og innbytteren kommer rett inn og putter. Det er verdensklasse. Og to mot en. Larsen, det er vakkert gjort, det er vakkert gjort faktisk. Det har vært tre strålende mål her av Argentina. Ja, ikke... Dette er lovende takter. Ja, flott skåring. Vålerenga damer nå, og tunnel der. Og så snapper det den, og ny kontering, og veldig nære 4-0 her faktisk.
bekken Dos Santos, han står bare rolig nede I hjørnet, holder blikket på ballen. Ja, spill på rutine. Ser litt rådvill ut nå, Vålinga damer. Er det jenter, damer? Kvinner. Kvinner, ja. Kvinner. Kvinner, ja. Lærte jeg av Øyvind Jonsen I NRK I barndommen, han har sagt, at damer og herrer går på dans, kvinner og menn driver idrett. Ok. Og fy da. Ruller Argentina opp igjen. Ja, Dos Santos, de rett og slett litt desillusjonerte nå, Vålinga damer, som har et minutt igjen å gjøre på, men det hjelper ikke så mye. Det ikke store trøst da, når det 4-0 andre mål altså, til Freddy Dos Santos. Åh! Ordentlig skinketreff for Freddy der. Den kjenner han. Ja. Torek skadet til Argentina. Hulsker, han... Han sliten, han... Hulsker tålte ett minutt, han, cirka. Og en scoring, og så var Hulsker ferdig. Men det spiller jo liten rolle, da, når de leder 4-0, Erik. Ja, det gjør det. Kunne kanskje klart å dratt det, nå det vel ikke lange tiden igjen heller. Nei, bare sekunder om å gjøre her nå. Det 15 sekunder igjen, kan det bli I hvert fall et trøstemål for Vålerenga damer da. De har jo 3 poeng etter første match da. I sine vakre engelske landslagstrøyer, men det bra forsvarsspill også her da, av Argentina. De to heimebanespillerne har Varg-spillerne, tidligere Varg-spiller, han har sagt, Lothar Larsen og André Sørum. De har imponert, og de vinner klart 4-1 her. Nei, 4-0 til og med. Seier også med en liten favoritt, Argentina. Gratulerer med seieren, turneringsfavoritter. Ja, jeg må si det nå. Når vi tar, vi trodde egentlig de var turneringsfavorittene, men vi vant vel 4-5-0, så